dårligere enn det her kan det jo ikke være. Vi skjeier litt ut nå i adventstida, altså. Så det her er lørdagsgodtet vårt, og ganske tidlig på lørdag formiddag i dag. Her er litt fra hallen. Et stort område. Antagelig har det vært en gammel jernbanestasjon eller et eller annet. Og så er det kafébord rundt hele, og så er det forskjellige boder hvor du kan handle mat inni. Og hvis du nå spør meg hvordan det her smaker, så er det liksom ingen tvil. Det smaker kalorier deluxe. Helt nydelig. Så godt var det. Heldigvis litt kaffe igjen da. Det går ikke så veldig fort fremover med strikketøyet mitt. Vi er jo ute og går hele dagen. Men det ligger i sekken, og jeg tar det opp, sånn som nå når kaka er ferdig. Det er, jeg tror jeg nevnt i en tidlig episode, at dette garnet er fra Ulltøsene. Og det er Lise i Ulltøsene som har farget det, og hun har kalt fargen for fotnepp. Jeg skjønte ikke helt hva det var. Jeg lurte på om det hadde noe med kvil, kvilføtteren eller noe sånt. Det passer jo kjempegodt å kunne gjøre det når man er ute og vandrer i storby i mange dager. Men jeg spurte Lise, og hun sa at fotnepp, det handler om det å pakke dyna godt rundt føtteren når du er litt kald på fotene, når du skal legge deg for eksempel. Det var i hvert fall sånn jeg forsto Lise da. Og det kan være supert i forhold til disse sokkene også, med et par fotnepp-sokker. Så synes jeg mønstret blir veldig fint. Her strikker jeg jo bare rettstrikking, mens her, skal vi se, det blir litt uklart når jeg legger fingrene her. Der har jeg det som jeg kaller den Josef-knuten. Dermed så blir oppfører fargene så annerledes. Det synes jeg var ganske stilig. Skal jo vise dem til dere når de er ferdige også. Men sånn ser de ut akkurat nå. Her jeg sitter på kafé med Terje på Salurhallen ved Østermalm. Er ikke Østermalm det heter her, Terje? Jo, Terje nikker, vi er på Østermalm. Vi skal snart til Gamla Staden og møte Torger og Kristine. Gamla Staden igjen, vi. Bare en liten tur. Vi har vært på Nobelmuseet. Vært inn på museet, og så har vi spist lunsj der. Og nå er vi på vei til Lucia-konsert i Storkirken, som ligger her i Gamla Staden. Vi er ute sammen med Torger og Terje, og så skal vi møte Kristine, som Torger kjenner. Thank you.
har dere fått vært med ut i Stockholm på en ny dag? Jeg veldig glad for at vi fikk til å filme litt inne i Storkirken. Det sto jo store oppslag om at det ikke var lov å ta bilder av film, og før konserten så var det en sånn introduksjon, og da ble det sagt at det selvfølgelig ikke var lov å filme, ikke lov å ta bilder, la mobilen hvile i veska, men etter at de hadde sunget den nest siste sangen, så skulle Lucia-koret gå ut, og da var det lov å filme. Og vi satt langt bak i kirka, vi satt sånn at vi så ikke så veldig mye under konserten, vi hørte desto mer. Men da jeg skulle filme koret, så ble det veldig bra, synes jeg. Så jeg er glad jeg fikk tatt dere med på det. Lucia er jo egentlig 13. desember, Lucia-dagen. Så nå tar jo vi Lucia-dagen en dag på forskudd. Vi tok en 2 dager på forskudd, fordi at den konserten var jo på lørdag. Jeg kommer til å ha enda en episode om Santa Lucia litt senere i denne adventsserien min. Litt fordi at jeg har vært opptatt av Santa Lucia, den hellige Lucia, i veldig mange år. Forskjellige grunner til det, så jeg har så mye å fortelle. Og har ikke fått bakt lussekatter enda heller hjemme i Trondheim, så det må jeg gjøre når vi kommer hjem. Vi har spist lussekatter og safransboller flere ganger mens jeg har vært her i Stockholm, og det er jo nydelig. Så det blir mer Lucia. Før jeg avslutter i dag, helt til slutt, så kommer jo som vanlig at mor spiller Lucia på piano, og så kommer de isbjørnene med de kalendervantene. Isbjørnene som jeg har filmet på 24 forskjellige plasser ute i hagen. Det vil si jeg har ikke kommet helt til 24 enda. Jeg er ikke helt ferdig med filmingen, så jeg må ta litt etter at jeg kommer hjem. Men den isbjørnen er jo på et forskjellig sted hver dag, så jeg håper dere ser på den siste videosnutten også, for det er litt morsomt å følge med isbjørnen. Men før vi kommer dit, så må vi ha den 12. episoden i Englehistorien om Ariel. Den har jeg på Mac-en min ned her, så jeg må bøye meg litt ned. Stemmen snakket lenge, og Ariel skammet seg. Hun forsøkte å gjemme seg inni vingene sine, men skjønte at det ikke nyttet. Det var som om stemmen så rett inn i henne. Hun visste at hun hadde gjort noe galt, og det nyttet ikke å unnskylde seg. «Kjære Ariel!» Det du gjorde kan være farlig for deg. Tordenvær kan være farlig for engler. Det er der ondskapen bor. Men du har fått en lærepenge. Dra tilbake til hvilestedet nå. Hvil deg godt, og når du våkner, skal du fortsette jakten på Betlehemstjernen. En dag skal du finne den, og da skal du få være med å synge sangen. Den evige sangen. Stemmen var mild nå, og Ariel våget å se opp. Men det eneste hun så var alle fargene som svevde rundt i lufta. Overalt svevde de. Noen ganger så det ut som om de laget en bue, andre ganger figurer, et esel, en kvinne, en mann, et lite barn, en stall. Ariel glemte alt rundt seg. Det var så fint å se på. Så var det som om alle fargene samlet seg i en eneste stjerne. En stor stjerne. Den største av dem alle. Stjernen bøyde seg ned, løftet opp Ariel og fløy inn i evigheten.